Jeg har tatt turen ned i kjelleren til Norges Bank og funnet en liten stabel med 25 millioner kroner. Tenk deg hva jeg kunne brukt alle disse pengene til. Dessverre så skal disse pengene ødelegges fordi de har begynt å bli litt gamle. Og det er vel kanskje sånn at kontanter begynner å gå ut på dato. Nei, og nei, og nei. 20 år kanskje, så er det vel over. Trenger vi kontanter lenger? Jeg bruker nesten bare kortet mitt. De blir borte? Ja. Det blir jeg. Ja. Helt sikkert. Når da? Om 6 år. 6 år? Ja, jeg regner om 6 år. Mange mener at kontanter er gammeldags og på vei ut. Men det er fremdeles noen som er helt avhengig av mynter og sedler. Ja, selvfølgelig trenger vi kontanter, men nå er det nesten ingen som går med cash lenger. Det er i hvert fall det folk sier. Har dere mye penger på dere? Det har vel egentlig ikke du noe med. Har du mye penger på deg? Akkurat nå, nei. Det har jeg ikke. Null cash. Nada. Bruker du mest kontanter eller kort? Kort. Det er alt? Det er alt. Du hadde mange flere kort enn penger. Ja, det var jeg. Det virker som om de fleste har vent seg til bankkortet. Vi bruker kort 3 ganger så mye som vi bruker kontanter når vi handler. Men hvordan kommer vi til å betale for oss i fremtiden? Jeg har hørt at svaret ligger der nede et sted. Bjørkelangen ligger i Akershus med sine store kornåkre. Og stedet er kjent for å lage denne båten, men Bjørkelangen er også pioner innenfor et annet område. For her i Bjørkelangen har de fått visakort med en sånn festlig lite symbol. Symbolet betyr at du kan betale uten å taste inn PIN-koden. Følg med nå. Hæ? Smart! Den nye betalingsløsningen skal gjøre handlinga raskere, og du slipper kode når du handler for småbeløp opp til 175 kroner. Når jeg nå skal finne ting til under 175 kroner, da mener jeg at dette er et veldig godt kjøp. Jeg tar de brillene her. Bjørkelangen er et av få steder her til lands der Visa Wave testes ut. I flere utenlandske byer er dette allerede et system som fungerer. Visa har betalt nok gode penger for at Usain Bolt skulle vise at man kan handle kjapt i London. Der kan man bruke bankkortet som billett på undergrunnen, for eksempel. Men det er én ting jeg er litt skeptisk til. Siden du mister kortet, og så finner noen det kortet, da kan jo de bare gå rett i terminalen og bruke det. For hvordan er sikkerheten på et kodeløst kort? All erfaring fra de andre markedene hvor de har vært lansert, så viser det at misbruk og fraud har ikke vært noe mer på den type teknologi enn på magnetchip og chips. Det bankmannen mener er at dette skal være sikkert. Men skurker som finner kortet kan bruke opp til 1000 kroner før han blir stoppet. Sikkerheten skal ligge i at man når som helst kan bli bedt om å slå inn koden. Det er jo veldig greit å slippe å bruke koden, men jeg skulle ønske at jeg slapp å ha med det kortet her i det hele tatt. Det har bankmannen en løsning på. Du kan legge kredittkortet ditt i SIM-kortet i telefonen. Det høres mye enklere ut. Absolutt. Hei. Tar en cheeseburger. Kort eller kontant? Mobil. Vær så god. Egentlig ganske praktisk med kredittkort på mobilen. Jeg liker i hvert fall å ha minst mulig i lommene. Skoledagen er over på Bjørkelangen, og inn kommer bygdas framtid. Hva syns de om de moderne betalingsmetodene? Opp, legg den inntil. Hvordan syns du det funka? Veldig lett når jeg først skjønner det. Tror du dette er noe for framtida? Ja, det blir litt irriterende å bære et sånt kort ned i lommeboka, så mister du lommeboka, så har du mista den. Det er litt gammeldags med kort, kanskje? Mm, kanskje litt. Kom igjen. Da er det jo betalt. Ja. Hva synes du om den da? Ja, det kan være kulere. Jeg tror jeg kanskje hadde gått for mobil. Mobil? Ja, det er jeg også. Tommel opp eller tommel ned for Visa? Det var bare ned for Visa-kort? Ja. Ok, mobiltelefon. Alle opp for mobiltelefon. Dette er vi enige om. Dette er fremtiden. I hvert fall en liten stund. Ja. Til det kommer noe nytt nå. Ja.
I know it's true. Mer kort og mobil og mindre cash, det er vel dårlig nytt for gatemusikanten. Men hva med oss vanlige folk? Hva gjør vi dersom kontantene forsvinner? Hvor ofte har du ikke opplevd dette? Du er på kino og har lagt ut for alle billettene til vennene dine. Hverken Christian eller Marit går med kontanter og lover alltid å betale tilbake senere. Noe som aldri skjer. Men nå er det slutt på gratisbilletter. Løsningen har jeg nemlig med meg i lomma. Da er det bare å bla opp, folkens. Hvor ble det? Billettene kostet 100 kroner. Med denne dingsen får du nå din egen betalingsterminal, uten at du trenger å drive butikk. Der. Takk skal du ha. Så er det 100 kroner på deg, Marit. 100 kroner skal bli. Men selskapet tar seg godt betalt. Hva gjør jeg nå? Betal. Og så trenger jeg bare litt av underskrift der, så er alt i boks. Dette er autografen til Marit. Veldig fin. Marit, 7 år. And if you do. Dette kan jo være redningen for gatemusikanten. Hvor mye var det du skulle ha for å bli inn på den reportasjen her? 250 spenn, takk. Sånn. Tusen takk. Bare hyggelig.